Jeg heter da Hans Henrik, er fra Oslo, bosatt i Trondheim og er tryllekunstner. Trylling for meg er veldig mye mer enn bare en jobb da. Jeg er på en måte tryllekunstner hele tiden. Dette er ball nummer én, og det er ball nummer to. Hvilken ball vil du ha? Den. Vil du ha ball nummer én? Ok, da tar jeg ball nummer to, så tar du ball nummer én. Hold hardt sånn, klem hardt. Ok, følg med nå. Er du klar? Ja. Så der. Åpne opp hånda her. Som tryllekunstner så er vel det verste som kan skje at triksene skjærer seg da. At det rett og slett går skeis med noen av numrene. Da er det liten... Da har du litt rusk sagt. Hei, hei. Hei på deg. Hva heter du? Hans Henrik heter jeg. Hei, Hans Henrik. Hei på deg. Velkommen til Norske Talenter. Hva skal du gjøre? Jeg ser et bur og et glass og litt av hvert. Ja, skal og skal. Jeg tenkte jeg skulle trylle litt da. Ok. Ja. En tryllekunstner, det har jeg savnet i hvert fall. Du har det, ja. Ja, hva kan vi vente oss? Er det spektakulære ting, eller? Ja, det kommer an på øyet som ser. Jeg har ikke lyst til å si for mye om det egentlig, så blir det litt overraskende. Ja, da er kjeft, og så får du bare ta over. Ja, takk, takk. Vær så god. Takk, takk. Tenkte vi skulle pynte opp litt her. Jeg har en liten tråd med meg her. Du vet, i Norske Talenter så snakker man ofte om det å skulle i illen. Så jeg tenkte vi skulle gjøre det litt mer bokstavlig. Fokus, fokus, filiokus. Det er sikkert mange av dere som lurer fælt på hvorfor tryllekunstnere bruker så mye tørklær i opptredene sine. Og det er sikkert mange gode grunner til det. Men jeg tror den viktigste grunnen er at det ser jo veldig fint ut da. Når du for eksempel kryper en liten sånn kul ut. Takk, takk. Dette er Pjusken, 12 år gammel. Vet dere forresten om man tester kjønnet på en sånn ful? Det er ikke så veldig vanskelig, ta bare og stryker den et par ganger over ryggen sånn. Og hvis det er en jente, så... Vi skal gjøre et kjapt triks med det egget her, men før vi gjør det, så vil jeg bare gjøre det usynlig. Vi kan også bruke det tørklet til å få egget fram igjen, følg med her. Fokus, fokus, filiokus. Og egget er to. Takk, takk. Ja, takk for det. Helt til slutt, før jeg går her, så vil jeg bare... Du vet jo, hvem kom først? Du er lege, det er ikke godt å si. Men det er en ting som er helt sikkert, og det er at hvis du tar et sånt egg som det her, og du slår det mot bordet... Hei, hvor kom det? Nei, fy faen, hvor altså... Det er drøyt! Ja, tusen takk skal du ha. Selv takk. Ja. Du presenterer dette veldig bra. Du virker selvsikker på det du gjør. Trikser, for å være helt ærlig, så synes jeg at de har jeg sett millioner av ganger før. De er litt sånn, ok, den med rosa har vi sett før, det med duene kommer frem sånn. Men du gjør det genuint bra. Takk. Jeg føler meg så lite barn, jeg bare... Mere. Det har sikkert blitt gjort før, men jeg har ikke sett det live, så jeg føler at jeg er på Tivoli. Det var dritfett. Hvor kom du fra? Du har draget på fugler, altså. Ja. Jeg synes du er en veldig god tryllekunstner, fordi du har full styring på scenen. Du tryller frem fugler som jeg ikke så før de kom. Jeg synes samtidig noe som er veldig bra, og det er at du er morsom. Og det er jo så bra, jeg lo jo flere ganger. Har du flere stemmer? Ja. Har du flere sånne crazy tricks? Ja, veldig mye. Jeg gleder meg, altså. Ja, takk, takk. Jeg gleder meg til å se hva du har på lager, så jeg sier ja. Kjempebra, da sier jeg også ja, og gratulerer, du er videre i Norske Talenter. Fantastisk! Jo, lurer veldig på hvor dere var. Ja, men vi skal ha en nærmere prat senere. Det er ikke så farlig hvor de var, det viktigste er hvor de er. Ja, det er svaret.
Grattis. Det var kjempegøy. Vi gleder oss til mer. Ja, ha det.